Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. Ja, veldig trøtt dag i dag. Altså, hallo, nå har det jo omtrent ikke vært søvn på 3 døgn. Hvor det vært det, Tom Roger? Roger? Ja? Hvor du nå? Jeg ute. Ute? Ja, du jeg er ved kyden. Spik spennende galen, du vel? Nei, jeg skulle se hvordan kyden hadde jeg da, men du er nå. Huset? Ja, jeg kommer opp nå. Sånn, Hvordan hadde dyra det da når du først var der og så? Jo da, det virker bra, men jeg var redd for at det kanskje kunne ha... Å, det var en kråke. Å, det var du! Var noen dører som hadde gått opp. Jeg skvatt. Det. Ja, Jeg har drevet tenkt voldsomt mye i natt. Ja. Ja, han lar jo ikke være her i fred. Nei. Så jeg begynner å bli veldig redd for huset. Med tanke på hva som skjedde her i går. Ja. Så jeg har tenkt, skal vi tatt oss og pakke litt lett i en bagkor, og så kommer vi til Støls. Høres veldig fornuftig ut. Ja, for da er vi jo liksom ikke hjemme, og ja. Jeg skal pakke med en lett bag. Ja, det skal jeg gjøre også. Ha med bibaren i hvert fall. Der. Aldri hatt der. Sånn. Trygg du her? Nei, jeg er ferdig igjen da. Skal vi se, så må jeg ta med meg noe enkel mat da. Sånn. Tannbørsten min som er nere, den skal jeg ha med meg i hvert fall. Og du har den nere, du? Ja. Sånn, da har jeg kaffe. Yes. Jeg skal ha med meg donuts. Alt er sløkt. Holdt jeg på å si alt er låst. Da sløkker vi, så skal vi komme hvis går det, tror jeg. Tror det. Så låser du som en nøkkel. Ja, jeg tar med meg. Kameran er jo oppe, så de har jeg passet på og tar bra nok lagringskapasitet. Ja. Da får vi bare ta baggen på skuldra, så får vi ta og komme oss og går det. Så skal vi ta og... Du hadde noe sjekket, så du vet at kyden har det bra. Ja. Da var det greit. Sauhitten og grisen ble jo ettersett i går. Ja. Jeg tror ikke det er noe vits i å drive og bala nedi der nå, men for heller prøve å komme oss fram, tror jeg. Jeg tror det kan være lurt, ja. Det er flat at vi ikke har fått reparert bilen. Jeg tek ikke traktor, altså. Nei. Jeg tror vi rett og slett går. Ja. Eller går, vi kan jo jogge litt i dag, når vi tenker mye om. I hvert fall der det tillates å jogge. Ja. Jeg hører ingenting. Nei, ikke jeg. Vi får ta utkant. Vi springer ikke der det er veg, altså. Nei. Jeg vet det blir stille, men jeg prøver å høre etter om jeg hører noen traktor, altså. For jeg har ikke lyst til plutselig å bli hertast nedkjørt alt i dag, også. Nei, du, det... Kan du unngå det, så... Det er ingen... jo det, er det beste. Ja. Ingenting som skjer her på felleskjøpet eller noe, vet du? Nei. Nei. Det ser stille ut, altså. Spring over vegen. Nå føler jeg meg utsatt, altså. Jeg prøver å springe, så jeg har gjemt det, altså. Ja, jeg springer her. Sprang du rett i den kvisten jeg slapp, du, da? Ja. Sånn er det. Hva da? Jeg hører ingenting. Nei.
Ser du noe? Ingenting. Jeg hører ingenting og ser ingenting. Da får vi prøve å gå videre, da. Det er litt høgdeforskjell i forbehold til hvor vi har befunnet oss enn og dit vi skal nå, for å si det sånn. Ja, det er jo det. Her med er jeg veldig, veldig, veldig utrygg, altså. Ja, det er du ikke alene om. Og her er det noen veger, vet du, som kommer opp alle steder. Er det? Jeg håper det er noe T-lys oppi der, ja. Eller var det som jeg fikk installert strøm? Ja, det tror jeg. Spring over jorda her. Åh, den baggen, han gneg så i skuldra mi at det er vondt, altså. Ja, du, jeg er ikke alene om å føle det. Det begynner å gnisse og gnage noe fælt her, oi! Jeg må bytte skuldre. Ja, sånn. Nå prøver vi litt til. Tenk om jeg hadde hatt... Åh, her er det begge. Tenk om jeg hadde hatt bilen vår. Vært fremme med. Da hadde vi vært fremme da. Men har vi bilen? Nei, nei da. Slags fordømte brunostkladden som jeg drev å sprønge etter. Du sa jo passa på å torpe dere den da. Ja. Det er jo... Vært det bebudd med folk at her da? I alle land. Jeg får være pittelitt nysgjerrig da. Tenk om det her en bur. Spring over til hjelp. Ingen kjøretøy? Nei. Faktisk ikke. Hvis det er han som har en... Hvis det er han som har busett seg her, så er han sikkert nede da, i huset våres nå, mens vi står her oppe hos han. Ja, det er fint. Åh, det hadde vært fristende med fyrstikk. Det hadde det. Men jeg vet ikke om det er han som har det, så jeg kan ikke bare random sette fyr på huset, altså. Nei. Follow on me med snart fremme, tror jeg, hvis jeg ikke så alldeles gal. Ja. Du vet, her skulle vi egentlig møvøre med noe med huden våres. Vi skulle da, vet du. Men er vi det? Nei da. Stakkars dyr, gått gjennom alt dette der. Ja, det er ikke dumme føler, ja. Åh! Nei! Dumme buskehull! Ja, det er. Nei! Se her, soppen du planta i fjor. Se på den, du! Du, ikke noe soppstuing. Jo. Nei, nå er vi såpass for oss selv, så her tenker jeg da at nå er det ikke så farlig med å kunne prate litt av det og sånt. Ja. Her oppe er det ingen som finnes. Vi kommer endelig helskinnende fram. Ja, vet du hva, dette her er der... Her oppe, vet du, at vi ikke har tenkt på å gå hit før. Ja, vet du det? Jeg kan ikke fatte det. Du? Ja? Så bak selet vårt. Men i svarteste... Er ikke det traktoren du kastet stein på? Jo. Jeg tror man skal senke stemmenivået pittelitt. Hvorfor står den her? Og den døra er brutt opp. Den døra står oppe. Står oppe. Shhh. Vær helt stille. Ikke vekk. Han ligger i senga og søv. Han ligger i senga og søv.
gå vekk herifra før den vakna. Stille og rolig. Ingen brå bevegelse. Roger, ja. Ser du på andre siden her? Ja. Det er stølen til en Frank. Skal vi ta sats og springe? Ja. Åh, hvordan i alle land og rike da han har klart å komme seg opp dit da? Hvordan, ja, Finn. Altså, vi er stølsfri vi da. Jeg får beklaget en, Frank litt senere. Fuck opp døra, du da. Det gjorde jeg. Hat den døra. Få ta lyset! Lyset? Sånn. Ah. Ja, det... Det er moro. Altså... Hvordan har den funnet i dette? Nei, det, det vet jeg ikke. Altså... Vel... Sånn, ja. Det mangler en traktor oppå der. Åh. Hva? Hvor skjer heime nå, tror du? Du ser ingenting. Nei. Vi må ta en liten prat med folken, så finne ut hva vi skal gjøre, og så bare se oss med snart. Ja, det er... Se her. Roger. Ja. Nå kommer han opp bakken hjemme han, da. Altså... Se her, kan jeg få ri litt på kamera. Oi. Han går ut. Nå går den rundt. Han går mot inngangsdøra, han da. Åh, nei. Skal vi se om han skal få skiftet kamera her. Se her, ja. Her igjen. Ja. Hva er det da? Nå egentlig vil. Er du det? Jeg vet ikke. Altså... Nei, er det vi har gjort, Anna. Men det... Du holdt på å trykke så du hadde kommet til å bevege kamera. Du hadde hatt den hørt da, vet du. Ja, han hørt da, vet du. Han driver og ser inn glassrutten. Jaha. Vi får skifte til kamera bak huset da. Ja. Der, se, der kommer. Ja. Ikke ta den glassdøra. Ligg unna den døra. Han driver og leter etter, du sånn. Plat, altså. Om jeg snur... Ja, jeg ser den så vidt. Der, han runder huskjørnet. Vi får skifte og se frem om at han driver med. Ja, det må det. Der, han setter seg i traktoren av tann. Vi så noe han gjør da. Han reiser ned.
Og han reiser ned mot kjuden. Skal jeg kjappe med å bytte kamera ned til fjøset? Bjørn. Så det er Brutus, jo. Spender. Der kommer han, og han kjører inn, ja. Det kunne han tenkt meg. Åh, nei, nei. Åh, det så ut som han skulle ta han Brutus. Sånn, ja. Han går inn i låven. Inn i låven. Jeg får ikke vridd kamera, og det er fast dette der, så jeg ser ikke hvordan han driver. Ja, Brutus, ja. Nei. Han prøver, og han ser hva som er åpent og ikke annet. Hva han dreier med der, han prøvde å sparke opp døra, eller? Jeg håper for Guds skyld at han ikke tær den. Han settes opp i traktoren og reiste. Hva driver med? Ja, du, nei. Der. Vi skal ned til det røde skuret. Vi har hengt opp kamera der. Ja. Vi må se, jeg skal lete her i kartoteket. Ja nå, er du som har hengt opp dette? Ja, ja. Ser du det? Ja. Hvordan har jeg fått dette? Er du det? Altså... Har du hengt opp det siste motoriserte kameraet her, du? Jaha! Så der, ja. Nå driver han og glaner rundt. Inn glasruten, han går opp at alle spår han veit med over han. Åh. Synd for han at ikke vi er i nærheten der. Hehe. Se på han, du. Han tror han er lur nå. Men er han det? Nei. Nei. Der ja, nå skal han opp på til traktoren. Hvordan skal han nå da? Hva skal vi gjøre? Da er det verste kamera da. Skal vi se. Det funket da. Der en. Å, han holdt på å kjøre på det rådyret der han da. Det er jo den. Etter hvert den prøver seg på noen porter altså. Førte på. Får vi gustert dette? Ja, gud, gjør vi. Ja, ja. Åh, ikke trykke mer nå. Nei, fornemmer, så vi... Han hører det, vet du. Ja. Han driver på døra, han. Ja, der. Nå kan vi dra det litt ned. Forsiktig nå. Han hørte ikke. Heldigvis. Ja, det er. Men det skal ikke bare ha sånn voldsomt lyd i disse kameraet, da. Nei, altså... Litt. Det er vel, men ikke sånn veldig mye. Skal jeg skru på mikrofonen og skrike bøte? Gjør det. Bø! Han kom seg akkurat til traktoren før jeg fikk skreket den. Han kjører lenger ned. Grisen, med marsjef til grisen. Der kommer han. Jeg tror ikke han fikk med seg at det vridde der kameraet, ja. Nei. Hvor gikk den da? Jeg aner ikke. Der er den. Se nå. Du! Rygg litt. Se opp her. Se bak hodet ditt. Se opp. Hello? Ser du det beveger seg? Men er ikke der med tjukken? Har du bommet fælt? La. Ja, sett i traktoren du. Hva vi egentlig gjorde det nå, tenkte vi sånn? Nei. Men han kan ikke vite at vi er her. Ja, nei, men da skal vi gå ut og ordne den kamerafiden her. Ja. Det ble første gangen vi kan si klart og tydelig at smarte var Mikki, men ja, nå vet vi at det er kamera der. Ja. Men, altså, nå må man tenke litt logisk. Hva er sjansen? Hva er i hele tatt sjansen for at han skjønner at han er her? Han vet jo ikke at dette her eksisterer, han. Nei. Så han må jo... Ja, nei, men han kan jo egentlig ikke gjøre noe annet enn å bare rett og slett føles trygge. Nei. Øffne døra, så kan vi ta titte litt. Ja. Det kommer jo.
For han kommer, men kan jo gå litt ned på svingen her, for at han kommer jo garantert sikkert til å reise opp på stølen. Men får i hvert fall ikke bryne noe mer på huggas Franken har gjort da, som jeg får hat ur da. Ja. Nei, ja, for her føler jeg meg, her føler jeg meg faktisk relativt trygg, altså. Jeg skal stå her. Jeg tok med donutene, ja. Kan vi gå her, så kan vi stelle oss her, så kan vi ta donuts og se på at han kommer hjem, at, og bli forbannet her. Takk. Skal du ha kaffe, Mel? Ja. Skal vi se, termos her, halvkuppen. Yes. Sånn. Thank you. Ha, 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 la, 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 la. Vent da. Skal jeg ta fram kikkerten min? Gjør det. Her var det ikke. Oh, det var god kikkert. Mhm. Han er ikke på mat. Nei. Kikker litt ned på veggen nå, ja. Se her nå, folkens. Han har busemann, han da. Død. Ja. Skal du passe der? Ja, så skal jeg få den der Valtra-duden til å ta en tur opp om, og så justere på noe sånt din. Tø, men skal ikke ha noe Valtra-dud hit? Jo, jo. Men jeg ser den ikke. Han er faktisk long gone. Ah, du, det er traktoren på veggen her. Jeg rygger ned her, ja. Jeg legger kikkerten ned at jeg springer. Ja, det... Åh, oh, ikke gjør det til syne! Ikke gjør det til syne! Nei, jeg prøv... Har du vært her nå? Spring lenger ned, spring lenger ned, spring lenger ned. Ja, jeg tror ikke vi skal ha hele stemmen så fælt. Det hører jeg nå. Hvor var dette sabla jakthornet var enda? Skal se. Det må da bare bli her. Men kan stå her egentlig? Her er fint. Her er ingen som ser oss. Nå kommer han til å se opp med å sparke opp den døra i dag. Kjørte den egentlig opp? Jeg så en bremse og kjørte inn i innkjøringen. Jeg tørte ikke noe annet å bare sprenge. Men hvis vi vil lure nå, alltid held oss et steg framfor den i dag. Ikke slipper oss inn på den. Men vi må gå litt lenger. Bare passe på at vi ikke er sånn der veldig, veldig oppsyn på veien. For slik som når vi springer her, så er det ingen som ser oss. Det går jo ikke an. Nei, altså da. Og vi er her nå, da. Nei. Rett vi gjorde det der med hjorten Frank. Hvor du er? Hvor du er nå? Her, bak deg. Der ja. Hva er det for noe? Se på veggen. Se på veggen. Nei, jeg går ikke så langt om at jeg ser veggen, for jeg vil ikke bli sett. Der ja, jeg ser den. Han kjører nedover mot Frank. Send tekstmelding til en Frank. Hør så. Og så skriver du at lås dører og kom det inn. Gærning på tur ned til han. Gærning på tur ned til deg, send. Sånn, da er den sendt. Ja, hvor er du den? Der er du, ja. Her. Kom. Det gikk bra. Skal man i hvert fall gjøre noe? Det er helt klart.
Sånn. Nå er det bare å springe, i hvert fall. Nå er det greit å komme seg vekk herifra. Er du bak meg? Ja. Hva er det vi egentlig driver med? Hvor vi skal gå? Kom her. Jeg har en plan, jeg har en plan. Er du bak meg? Ja. Ikke stopp opp. Bare bruk beina som det skulle være sist i verden. Sprint, som det satt. Nei, nå skal vi inn i her. Åh. Der, ja. Åh. Nå. Nå blir nok fornøyd, ser du. Kjem man skal legge hugge på huggeput alt i dag, så kan det være interessant. Hvor er de borti der? Er det sånn? Han hører nok hvis ikke her. Nei. Ja, det kan nok bli interessant, ja, hvis han skal få lagt seg på huggeputa. Jeg tenkte jeg skulle se om jeg har noe om jeg ser. Ja. Jeg hører ingenting heller nå, altså. Nei. Jeg hører ingenting jeg har. Jeg gjemte min i buska. Jeg gjemte min i buska. Såg han det? Jeg tror ikke det. Bra. Å, hjelpes meg. Jeg springer. Jeg vil ikke sitte der. Jeg springer ned mot en trakk. Jeg er på tur. Igjen. Hallo, Frank. Er du hjemme? Hallo? Frank? På døra. Det går ikke. Han er låst. Han er ikke her. Spring. Nå springer du. Ja, jeg spring. Kom igjen. Du er der, ja. Bra. Nei, men spring her. Her. Hvor da? Det er her. Jeg har ikke sett noen bak det så langt. Nei. Åh. Hvor er Franken? Hva er Franken gjort oss igjen da? Han stikker opp på han. Ja, det er bra, det er. Kom, vi spring her. Det må jo være et eller annet med kans og snekehus innom hus på en et eller annet. Fjøset til Frank, da. Jeg tror ikke vi skal sparke opp døra hans hvis han sitter i andre etasjen. Nei. Kan hende du blir litt blå i hugget. Her er det en gammel campingvogn. Se her. Kjemmer du seg inn i den da, tror du? Det hadde vært genialt om vi gjorde det. Kom her så. Nei, lost. Lost. Lost, da. Møt. Sparker ikke sunt den. Nei. Kom, møt spring litt mer. Jeg er 90% sikker på at jeg har sett noen plasser, altså. Hvor du er nå? Der, ja. Ja, her. Men, du må... Åh, han står på vegen! Han så det, han! Han kjører i nysodningen til en Frank, han ba. Nå må du springe! Hjelp! Han... Nei!
Han traff meg nesten, hvor er du? Jeg er fremme for deg. Nei. Kom seg innom det forbaskede hjerne. Han traff deg nesten, han da. Det var på hengende hår også, da. Ikke gå bak hjerdet, ikke gå bak hjerdet, ikke gå bak hjerdet. Han er der, han er innom hjerdet. Ja, nei, jeg spring. Han er her, han er på din høyre hånd. Ja, du. Nå. Pass det, han er rett bak det. Spring over den av tømmervelta. Han er rett bak meg, han da. Gærning. Hvor er du? Jeg er ved den beltetraktoren. Jeg ser det. Spring. Jeg spring mot fiskeanlegget. Han er rett bak meg. Jeg må finne en plass å gjemme meg. Jeg ser den ikke lenger, jeg tror den er hos deg. Ja, han er... Han er etter meg! Hjelp! Jeg flyg det jeg har! Ja, jo! Det var jakku på hengende håret! Fy flate! Hjelp! Hvor er du din på henne? Det ved pallelagret! Er den nære? Vi hørte den på vegen, Det var sånn, hvis jeg flyg her. Nei! Jeg flyg ikke der. Jeg har kommet min natteskure. Er du her enda? Nei, jeg har kommet med rauskure. Ja, jeg er på tur. Hjelp. Hvor du kommer da? Få opp døra! Ja! Få opp døra! Kom din, rauskure! Døra er oppe! Porten! Låst. Ja, men jeg låste. Se på porten, ja. Han kjørte i den porten, han da. Fordømme det. Det knaker og knaser godt i den porten. Det gjør det. Altså nå? Skal vi gjøre nå? Jeg tror det at vi kan flytte alt vi har i huset nedi her, for det er her vi havner støtt. Kjøleskåp og komfyr og hele greia kan være flyttet nedi her, for at vi havner her støtt. Vi har ikke klippebål på skurtreskeren, ellers så skulle vi jaggu kjørt ut. Det er klippebål ennå. Nei, det står utenfor veggen. Hvor er resten den nå? Ja, den som... visste det. Må se. Er det inn? Ja, men du! Nei, flate, jeg er tom for strøm på telefonen. Har du strøm på din? Nei. Jeg har ikke strøm på min heller. Jeg gikk strømtom i stad når jeg sendte melding. Vi får ikke sjekka kamera, vi får ikke ringt purken. Absolutt ingenting får vi gjort. Det er fint. Det er flotte greier. Altså... Skal vi satse og vare her, eller skal vi prøve å komme ut som plass? Til lenger vi blir her, til mer ødeleggen, da. Eller vi skal prøve å komme oss igjen, da. Nei, altså... Det var det. Nå er han sikkert oppe ved huset og vokter. Som en smed. Ja, du skal ikke se bort ifra det. Jeg tør ikke satse noe, jeg. Nei, du, det gjør ikke han, ingen. Ja.
ser du noe? Ser ingenting. Men jeg skulle så hatt fatt i en mobillader. Vent litt. Når jeg kjørte denne her. Ja. Skal vi se. Vent nå. Bak her. Her! Vær så god! Thank you! Har vi noe man kan koble den i? Ja, det er jo utvendig tak her på lampen. Ja, ja, ja. Sånn. Så må vi ta en liten titt der og se om vi ser han der gærningen. Skal vi se kameraet inn på hus? Nei. Jeg ser ingenting, men jeg ser ferske spår, ser du det? Ja. Han har... Det gjør jeg også. Han har buret, det er han da. Ja da. Det er dumt at vi ikke kjøpte kamera med zoom, bare vipping. Vi skulle så gjerne hatt kamera med zoom på, ja. Skal vi sjekke inngangsdørkamera da? Gjør det. Det er nye spor på døra, Roger. Jeg ser det. Jeg ser ingenting inn her heller. Hvor langt blir dette altså? Ja, er det 180? Ja, det stopper der, ja. Fint. Det er flott. Bak huset da, skal vi ta og sjekke der også? Ja, vi sjekker alle kameraene nå. Skal vi se. Bak huset, hvor vil jeg bruke denne knappen hatt da? Sånn ja, slik var det. Det er folketomt her også. Han har søttet i utemøblemanget vårt. Han har faktisk asfalt å gå over. Men det er ingen noe tenkte knuste glasruter. Ingen stand, faktisk. Ja, der er det enda noe. Skal vi sjekke fjøset også, da? Sjekk fjøset. Så her, ja. Han har vært nede hos Brutus i dag også, han da. Dag også? Eller igjen? Ja, igjen blir det vel. Hva så? Nei, det er ingenting rundt det kameraet. Får man se på verste da, han står over ratt der, han og titter og ser et hus. Der, se der! Ja da! Der er han. Der er han. Hør du med det? Ta denne der pressningen som ligger i plana, og så ta bredden over hus. Får vi se. Sånn. Nå ble den borte. Jeg kan ikke se hvis noe ligger med i plana på, bilen med pressning over hus. Ja. Da kan det umulig se hus. Jeg skal bytte til kamera utenfor her. Gjør det. Åh, nå prater vi litt roligere. Tror kanskje det er like greit. Nå er han på siden på bygget. Jeg har ikke kameravinkel. Ikke titt under pressningen da, Roger. Neida, ikke helt i ro. Ja. Jeg ser den ikke. Der. Nå står han og ser. Ja. Vi har faktisk klart å lure oss litt, ja. Men lurer han litt for at han finnes ikke. Nei. Åh, han går. Og han... leiter alle steder man kan leite han, da. Absolutt, da. Han går ned til sauen. Nei, til grisen og sauen. Ja. Bytte kamera, da. Ja. Der er han. Hva? Hvordan skal han nå, da? Nå hører han oss ikke, da. Så nå kan han prate med noe. Jeg får kanskje ikke vibe med det kamera, sånn skjønner han at vi ser på. Det er villig. Det har vært veldig lurt, i hvert fall.
Jeg har ikke... Der kom en natt. Jeg hadde ikke noe sjans til å se meg. Nei. Skal ned til saunen? Der har han ikke kamera. Nei. Der ble den ute og syne også, ja. Der ble den. Han ble borte, han da. Han ble søkt borte, han. Nei, jeg ser en sjokk og begynner at den kommer. Og han la på sprang, han da. Hva er han driver med for noe? Der, ja! Men, hva er det kamerabildet, han da?